Der går starten. Brennebanker. Nummer 3 er veldig bra med på startsiden. Så kommer de utenfra og finner det. Nummer 5 Jetsu og 6 Kukan Tutu. Magnum Sotelo. Veldig bra med. Nummer 5 Jetsu. Ser ut til å være på vei mot tett, men du tenker seg det er veldig bra med imellom der, da, med nummer 3 Brennebanker, og klarer å holde Magnums Hotello ute. Langelandsholdien sitter sist innvendig. Vellek tredje innvendig. En drøy første sving nå for Magnums Hotello, mens Brennebanker ser ut til å kunne kjøre seg til tett. Kjører rolig og greit i tett her, Brennebanker, men så kommer Magnum Sotelo og klinker til. Det blir voldsom kjøring. Ser at det kjører i 18 fart nå. 17 fart, ja. 16. Flystygg fort disse galaprosessene her. Trevlig Brennebanker. Holdt heten mens Magnum Sotelo er på var på vei ned i rygg, men så kommer seg ikke ned der, så da blir det utvendig. Nå ser du kjøre i 6-7-20 fart. Vinska, nummer 4, sitter tredje, annet par utvendig i tredje par utvendig. Nummer 7, HV Turi. Første 1100 gikk etter 23,7. Langelandsoli nå ute i fjerde utvendig, mens Vellek sitter sist innvendig. Kukan Tutu i tredje par innvendig. Brennebanker og Magnum Sotelo. Inne mot den siste svingen nå, så begynner de å angripe bakfra. Nummer 7, HV Turi. Kommer et raskt angrep opp mot den siste svingen. Det er Brennebanker, og så kommer finnen voldsomt. Så tar de Vellek, ja. De tar den for dårlig trav. Det er litt som, var litt som fryktet. 7 HV Turi bare skyller til tett, runder Brennebanker i den siste svingen. Kjører i 18 fart gjennom svingen finnen, og har skaffet seg mange lengder ned til Brennebanker. Magnum Sotelo, Langelandsholdien er på gang i tredjesporet, men det er HV Turi som går voldsomt. Har faktisk fått 15-20 meter ned til Brennebanker ut på oppløpet. Nummer 7, HV Turi, er helt suveren. Brennebanker er klar an. To langlandsholdige med en bra avslutning. Det tar litt imot for Magnums Otello, men det er finnene som kommer til å vinne. Det er Nurmonen som vinner med nummer 7, HV Turi. Så er det Brennebanker som holder unna i kampen om annenplassen med to langlandsodin. Vellek passerer mål som fjerde, men den er disket. Det var en veldig god finne. Står med litt over 400 000 på kontoen og bare blåste rundt det sterke norske laget. Går over 10 ganger penger i vinnerspillet. Brennebanker, Langelandsholdien med solid løp. Vellek likte ikke de franske dommerne travet på. Magnus Sotelo fikk et litt for tøft løp.